Hva? Hva som kommer inn nå? Ok, den det gidder vi ikke å ha på nå. Da tenker jeg at den her på sin plass, ja. Jeg tenker den er på sin plass da. Hallo? Ja, det funker bra. Ja, det blir ekko. Det blir ekko. Ikke Sandre guttetiss. Jeg tror han liker guttetissen sin, for å si det sånn. Eller hva sier du, Sandre? Keep it safe, ass. Serverer alkohol til mindreårige. Nei, ingen alkohol her. Nei, ikke noen alkohol. Det er ingenting her. Nei, det er dust i huret, eller? Å, fy faen, hva er det smaker denne? Hvem er det som kjøper dette til... det smaker gammelt! Det smaker det? Ja. Tok jeg den som hadde gått ut på dato? Alle damer er horer? Nei. Alle damer er ikke horer. Men alle horer er damer. Tenker jeg altså. Keep it safe, ass. Oi, i helvete! Ja, det var Sondre sin kanal. Men du, paps. Hver eneste stream så ser jeg alltid folk som driver og skriver sånn, hvorfor klipper ikke Sondre håret? Mhm. Hver eneste stream jeg ser på, av deg, med Sondre eller noe sånt, så står det... Hva er Tesla-favorittbilen din, Sondre? Sier Svassar. X. X, Model X. Tror X. De med sånne dører og nærpe i... Grila? Hæ? My dick's erected. My dick's erected. Ja, så jævlig bra. Det kan, jeg kan lene meg til Google Translate, altså, når det er sånne vanskelige ord. My dick's erected. My dick's erected. Så jævlig bra. Hørte du hva han sa? Hva da? Hørte du ikke? Ja, var det noe kødd? Ja. Er det kødd? Ja, jeg går rett på. Jeg går fem på hver gang, altså. Hva er det som er kødd nå, da? My dick is erected. Ah, smart. Du vet det, i gamle dager, vet du, så det var det sånn der, så var det, det var jævlig bra, altså. Ok, nå skal jeg være ærlig, jeg liker Sondre litt enda, men ja. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Du, paps, dette kan bli ganske heftige kvelder, vet du, etter hvert. Homofili er greit. Gratulerer med dagen, håper den har vært bra. Spis den jenta i rett, når det er grei. Tusen takk på forhånd. Nei, takk! Hvordan er du kommet på sånn tekst? Lær Sondre å fiste øv på den rødmora i bakgrunnen. Nei, takk! Slapp av litt, da. Nå begynner ikke... det er ikke noe morsomt lenger. Keep it safe, ass. Det er nesten til å bli kåta. Nei, jeg ble faktisk litt godt, ja. Oi, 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 oi! Sondre, jeg vet du liker lomfattig paps. Keep it safe, ass. Hva syntes Sondre om at paps B-følger en kvinne-videoene? I verdenklasse. Prodex, ja, hvis vi ikke når donation-bollet, så skal jeg sende på Whisper til deg, men ikke akkurat. Don't keep it safe. Dab-dab-dab-dab-dab-dab-dab-dab, hvis du liker 13 år gamle jenter. Dab-dab-dab-dab-dab-dab. Der, ass. Ja, ja, ja. Hjerter og 13 og hei og hå, ass. Det er dæven, ass. Jeg er litt kort selv, ass. Må jeg dønne ærlig. Hva slags link er det, ja? Er det en sånn link? Det var litt sånn sexy link, var det? Hvor er den før henne? Nei, skal vi se, faen, hva er det kommet her? Sånn. Copy! Nå skal vi se på den linken han sendte. Hva var det der? Hva var det? Hockey høyla var? Oh, keep it safe, ass. Runke sånne, det tror jeg han liker like godt som meg, altså keep it safe. Jeg tenker... tits eller ass, sånne? Nei. Tits eller ass? Nei... Begge, kan ikke velge begge. Kan ikke få ja takk begge deler. Tits eller ass? Tits eller ass, Sondre?
lyst til å knulle deg. Du sa du har lyst til å knulle rumpa litt til Sondre. Du har lyst til å knulle rumpa. Og der kom det faen meg en ny, ass. Sondre og Paps prosjekter. Det var Pornhub-mappa mi. Skal vi se, det var ikke der. I et spell, ass. Gikk det bra, eller? Nå snoppet jeg ned selveste æres... Da gikk det ikke greit, eller så kjørte jeg rett på deg. Ja, beklager da. Knuller. Skal vi se. Ronny. Passord. Horn. Pub. Nei, det er ikke det. Runke sånn, det tror jeg han liker like godt som deg, altså, keep it safe. Nei, jeg hater jo Tinder, vet du. Jeg var jo på Tinder, vet du. Jeg var faen meg på Tinder, altså, for noen år siden, og da... Og jeg sveipet alt som var til høyre, altså. Ingen svarte tilbake. I spell, altså. Her steiker meg, det kommer Brunos da, altså. Yes, jeg samme det, ja. Tynn eller tjukk. Eller mørk, eller hvit, eller stor, eller litt av mann, eller kvinne. Altså alt sammen, bare kjørte alt i øret, og satt og ventet, vet du. Tårene spratt, vet du, første dagen, og andre dagen, og steike meg, vet du. Ingen, ikke match på noe som helst, vet du. Nei, da er det bare en ting som gjelder, altså, det er pistol, altså. Jeg tenker sånn, i et spill, altså. Ikke mulighet her, jeg tenker. Denne er narkis, altså. Du! Er det noe... Kapten Erik, hvem er det som sa noe om narkotikka her? Bare slett han, Kristian. Hvor? Nei, litt lenger ned. Kristian, der. Jeg tenker sånn, ass. Ikke den, ikke den! Nå slett han, nå. Jeg tenker narkis, og snakker ikke narkis i baserien, ass. Vi sitter her, du har det koselig, ass. Trekappus! Jeg har noe kraftig kjønnssykdommer. Jeg har aldri trekkast i samfunnet. Ja, faen meg, fem! Jeg har trekkast i samfunnet. Jeg knulla to damer og to gutter. Nei, ikke to gutter. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now. Hva synes Pops er mest sexy av alt? Jentepuffer, ass. En skala på 1-10, hvor sexy er Sondre? Han er jævla sexy. Serverer alkohol til mindreårig. Nei, ingen alkohol her. Nei, ikke noen alkohol. Det er ingenting her. Nei, det er dust i huet ditt, eller? Fy faen, hva er det smaker denne? Hvem er det som kjøper dette til... det smaker gammelt! Det smaker? Ja, det er gammelt. Tok jeg den som hadde gått ut på dato? Føre. My dick's erected. Ja, så jævlig bra. Jeg kan lene meg til Google Translate, altså, når det er sånne vanskelige ord. My dick's erected. Så jævlig bra. Hørte du hva han sa? Hva da? Hørte du ikke? Ja, var det noe kødd? Ja. Er det kødd? Ja, jeg går rett på. Jeg går fem på hver gang, altså. Hva er det som er kødd nå, da? My dick is erected. Smart. Du vet det, i gamle dager, vet du, så det var det sånn der, så var det, det var jævlig bra. Homofili er greit. Gratulerer med dagen, håper den har vært bra. Spis den jenta i rettmølet, er du grei? Tusen takk på forhånd. Nei, takk! Hvordan er du kommet på sånn tekst? Keep it safe, ass. Sondre, jeg vet du liker romfattig faps. Den er lei, den er... Dab-dab-dab-dab-dab-dab-dab-dab, hvis du liker 13 år gamle jenter, dab-dab-dab-dab-dab-dab. Der, ass. Ja. Hjerter og 13 og hei og hå, ass. Keep it safe, ass. Kill yourself. The fuck? Please, please, kill yourself.